Når vi får altså flere rekkearter i lag, når vi får både addisjon, subtraksjon, multiplikasjon og divisjon i samme oppgave, da gir det en rekkefølge. Og det står her, vi multipliserer og dividerer, altså vi ganger og deler, før en adderer og subtraherer. Før en tar pluss og minus. En må gange og dele før en tar pluss og minus i stykker. Her har jeg nå satt opp de nyeste reglene, og skal vi prøve å løse oppover nede her. Her står det 3 gange minus 4. Vi multipliserer og dividerer. Ser at det er 3 gange minus 4. Aha, det blir minus 12. Jeg har et positivt tall 3, ganger med et negativt tall minus 4. Positivt ganger negativt er negativt. Det ser vi her. Og så går vi videre. Pluss, så da minus 16 delt på 4. Negativt tall minus 16 delt på et positivt tall. Aha, negativt oppe her, delt på et positivt, er negativt. Det betyr at svaret blir minus 4. Så går jeg et tak videre og ser det står minus minus 3. Den bare beholder jeg forløpig. Og så står der 2 ganger minus 5. Og 2 ganger 5, det er 10. Og minus, altså negativt, begge plassene. Minus ganger minus er positivt. Dermed så blir det pluss 10. Så kan jeg trekke litt mer i sammen, og da får jeg minus 12. Og her blir det jo da minus og pluss. Dermed blir det minus 4. Og så her oppe hadde jeg minus og minus 3. Og minus gjør pluss. Dermed blir det pluss 3. Og så tilbake her hadde jeg 10, så det blir pluss 10. Og så prøver vi å rekne sammen det. Det klarer dere kanskje i hovedet, men minus 12, minus 4, aha. Da er vi nede i minus 16. Jeg kan skrive det her. Minus 16. Og så har vi 3 pluss 10, det er jo 13. Da kan jeg skrive 13 her, så blir det jo pluss, og minus 16 pluss 13, det er minus 3. Sånn rekner vi ut svaret. Jeg tar en liten rask gjennomgang igjen. Starter her med å multiplisere og dividere først, slik at vi tok dette leddet, dette tok vi, denne lot vi stå, og vi tok denne. Videre så tok vi ordnet tegn som står etter hverandre, slik at det ble minus 12, minus 4. Aha, minus 16 ble det. 3 pluss 10 er 13, og rekna ut svaret. Nå håper jeg at dere har fått med dere mye i dag. Det viktige er å huske de nye reglene som står oppe her. Ha de med seg, så går dette bra. Øvelse gjør mester, stå på.